Sola stråler til enhver tid store mengder energi inn på jordoverflata. Denne energien kan bli brukt til for eksempel oppvarming. Dette har vært kjent lenge, og drivhus har nyttet seg av solvarmen i over 2000 år. I et drivhus slipper solstrålene inn og varmer opp lufta i drivhuset. Deler av varmestrålingen fra lufta slipper derimot ikke utåt, og derfor øker temperaturen i drivhuset. I dag brukes solfangere til å varme vann. Vi skal se på et eksempel. Den enkleste formen for solfangere er et kar med vann som får stå i sola. Denne enkle formen er fremleis brukt i sydlige land. Men store deler av den innkomne energien utstråles videre til lufta og jorda. For å minske varmestråling til lufta, lukker en glaskare med et glaslokk. Dersom bunnen av beholderen i tillegg blir dekt med svart gummi, som absorberer mer av strålinga, kan denne enkle solfangeren varme opp vannet til ca. 80 grader. Slike solfangere brukes i private hushold på steder med litt mer sol enn i Norge, for å kutte ned på elektrisitetsforbruket. Det finnes mange forskjellige typer solfangere, men dette skildrer de viktigste prinsippene. Større solfangere som bruker solenergi er også i bruk. Et eksempel på dette er soltårnet i California. 1926 speil retter solstrålene inn mot et tårn i midten. Her blir temperaturene for store til at vann kan brukes, og en annen spesialblanding er brukt til å lagre energien. Denne solfangeren kan produsere 10 megawatt, nok til å gi strøm til i overkant av 1500 norske husstander. Det finnes flere andre typer solfangere der en konsentrerer solstrålene for å produsere energi. Dette prinsippet brukes også til matlaging. En parabolformet metallplate konsentrerer solstrålene inn i et punkt, og her kan en plassere mat en ønsker å varme opp eller steike. Alle typer solfangere bruker direkte sollys og er derfor avhengig av godt vær. Derfor er ikke solfangere egnet til bruk der værforholdene ikke er stabile. I denne sekvensen har vi sett at solfangere brukes til oppvarming av vann for heimebruk og matlaging. Solfangere blir også til en viss grad brukt til elektrisitetsproduksjon. Merk at solfangere ikke er det samme som solceller.